Vi ska skälpa oss. Från Norge kom hon på en trutebåt faktiskt i Stockholms hamn i morse. Och nej, nu hör jag här i mitt öra, jag fick precis en avsnitt, att hon flöts in med helikopter. Det är så det funkar i Norge, för de får så jäkla bra lön där. Det är sant. De kom hit med helikopter, landade på gondolen, åt lunch med lallerkäft eller vad det heter. Så är det. Nu vill jag ordförande i Norske Skolplayerförbundet student. Välkommen upp i talarstolen, Kirste Benson. Jeg heter Kine Benson, og jeg er studentleder i Norsk Sykepleierforbund. NSF, jeg har fått beskjed om å ikke si NSF her i dag, men nå sa jeg det litt, så nå er det gjort. Ups! Jeg kommer da fra Norge. Jeg føler at det er veldig store forventninger her. Fordi jeg antar at mange av dere har lyst til å reise i Norge, for vi får så sabla godt betalt. Jeg skal ta det litt senere. Jeg skal først fortelle dere litt om studentorganisasjonen. Snakker jeg for fort? Ja, litt. Jeg forstår det. Jeg er veldig dårlig